Ja, det er jo kanskje ikke tvil om hvor vi er nå. Jo, det er vel det for dere som ikke vet, men vi er også da i Los Angeles. Og her er vi nede på Marriott sitt treningsstudio. Og her er Beckham, henger jo her da. Og det er jo fint at Marriott reklamerer med Herbalife og logoen, så jeg har sagt. Og klokka er 5 om morgenen. Og la meg, du driver og gjør klar drikke. Ja, så tidlig har jeg aldri trent. Nei. Sånn blir det når du våkner klokka 3. Ja, men det har noe med, tre på natta. Har noe med tidsforskjell å gjøre. Ja, jeg skjønner det, men jeg føler meg plutselig som et avmenneske. Litt som Beckham? Ja, litt som avmenneske. Ja, nå er vi her da. Her er et veldig bra treningsstudio. Så Randvei blir vel tredjemølle og sånn på hender, og så jeg skal bevege meg over i denne avdelingen her borte, og kjøre litt handler og vekter. Kjøre litt... Har en sekvens på 5 øvelser med 20 sekunder hver, og så kjører jeg 5 set som egentlig er en trening til seg selv, men oppvarming. Og så tar vi det derfra, for da skal jeg trene litt overkropp med de vektene her. Se her, jeg har brennet klær. Ja, hvor har du fått de her brennet klærne fra, de nederste der? Det er skibukser. Skibukser, ja? Ja, den er kjempedeilig å ha på seg, og veldig god å ha på seg. Så skibukser er veldig fint å ha inne? Ja. Veldig bra. Ja, som dere ser... Det er ikke så plagsomt mange her nede klokka 5 om morgenen, men vi får trene vi. Ok, det som jeg gjør nå da, det er legger opp et sånn generelt styrkepass, samtidig som trener hjertet og muskulaturen. Så i lengre periode nå så har Anna og jeg, pluss alle denne gruppa i Kokal, kjørt 5 øvelser. De varierer litt på øvelsen, nå skal vi ta 5, med 20 sekunder intervall på hver. Halvannet minutt pause, så kjører du 10 set. Det er klart, hvis du tar i her nå, så blir det bra øvelse. Nå har Anna og jeg kjørt 5 ganger 10, altså 5 øvelser, 10 repetisjoner, men to av dem har vi kjørt etter hverandre. Så det her er masse variasjoner, men nå skal jeg vise øvelsene, som dere kan gjøre hjemme i stua. Og da kjører vi en sekvens på 5 øvelser her, og da så starter vi sånn, og så kjører vi. Og jukser du på push-upsen? Ikke hendene dere gjør det. Helt under med beina. Skal cirka 20 sekunder på her. Og det er klart etter hvert som du kommer i form, så kjører de to set etter hverandre. Lykke til. Nå skal jeg kjøre litt sånn sit-ups. Når du planker, det er litt mager på denne her, veldig fin. Nå skal jeg ta en av de her, de to av de vektene, kjøre litt på overarm og så videre. Og litt benkpress. Da har kroppen fått nok i dag når man har kjørt en sånn økt, og så er det opp i morgen tidlig. Kjører noen under samme type trening til å begynne med, men da kjører vi andre muskulatur. Etter hvert så blir det bra. Og dere som hører om kettlebell, man trenger ikke kettlebell, man kan bruke en
vanlig mantel, en hell, og kjører kettlebelløvelser. Det var helt utmerket. Hvor mange kilo den på rammen, den du har der? Jeg er ikke sikker, den vel. 10? Det lettere enn den jeg har hjemme. Ja, ok. Ja. Det, man trenger ikke kjøpe dyre kettlebell. Det her en fin øvelse. Fantastisk fin øvelse. Og kan også gjøre hjemme på stuegulvet. Helt topp.